denne konserten vi skal ha I dag, den tror jeg for alle egentlig. Vi har et R&B-tema og gospel-tema, men jeg tror liksom vi når alle på et eller annet punkt. Det liksom så variert. Og det så gøy å få feedback fra publikum og se at folk koser seg. Og så det dritgøy å stå på scenen sammen med folk man digger. Venner liksom. Litt spesielt å synge julesanger I august, og september, oktober og november, men nå det liksom verdt det da. Joy.